Yes, hei alle sammen. I dag så tenkte jeg å snakke om kroppspress og sånne ting. Hvis jeg skal snakke om meg selv da. For å si sånn, jeg føler meg veldig sånn usikker når det gjelder muskler og sixpack og muskler og så videre. Fordi jeg føler jo at ikke jeg ser bra ut da. Jeg har ikke den type selvtilliten, viser ikke meg så mye fram, og jeg pleier aldri å ta bilder, altså ta aldri meg skjorta og ta bilder, liksom, det føler ikke jeg meg da, men kan jeg gjøre det når jeg på stranda? I fjor så tok jeg 2 bilder fra stranden, fra båt og båten og noen, så her er det. Jeg tok i fjor da. Jeg føler liksom at jeg er litt sånn lubben og ikke ser helt sånn bra ut og sånne ting da. Det har kommet seg litt bedre nå da. Jeg har jo som sagt, det, som jeg har vært skadet, så har jeg ikke trent noe særlig på noen 4 uker. Og ja, det eneste jeg sliter med, det er jo bare kostholdet. Det kommer jo etter hvert, men det er litt sånn. Ikke det at jeg må føle at jeg må se bra ut og ha bra kropp, men jeg må bare føle at trening, det hjelper jo meg opp i hodet. Jeg får bedre selvbilde av meg selv når jeg trener. Jeg får bedre humør av å trene. Så det er derfor jeg trener da. Det er ikke for å bare se bra ut, eller få sixpack, eller få brystmuskler, eller få muskler da. For all del, men det eneste jeg er jo som mer enn det jeg er fornøyd med akkurat nå, så er jeg ikke så fornøyd med meg selv. Så man er ikke alltid fornøyd, men da er det bare å jobbe med det. Så det er det som er planen, å jobbe når jeg blir frisk med klene og beina. Da skal jeg kjøre knallere på, trene mye mer, spise riktig og sånne ting. Og så trene mye mer som vanlig, som sagt. Og så bygge opp muskulaturen, bygge opp kroppen, bygge opp humøret og selvtilliten. Det er jo det som er først og fremst poenget. Ellers enn det så er det ikke så mye mer å si om det. Jeg håper bare, jeg synes det er bra at de temaene jeg tar opp, og gjerne kommer innspill, gjerne kommer forespørsel på tema, så skal jeg tenke på det. Og det kan hende jeg kjører en spørsmålsrunde etter hvert også. Så ja, ellers så er det bare å håpe at alle har det bra, og håpe at dere liker videodagbokene og temaene og mine tanker da. Det er på en måte mine tanker og sånne ting, det jeg prater om nå. Ja. Hva jeg synes var bra, og så det jeg setter veldig stor pris på nå, er jo hvis gjerne alle subscriber, eller liker, eller deler, det er viktig at det er alle som deler, gjerne følg meg på sosiale medier, Instagram eller Snapchat. Selv om Snapchaten min er død, så er det ikke så mye som skjer der, men gjerne legge meg til hvis du har lyst til det. Ellers noe mer. Hva synes du om crosspress? Hva er dine tanker om det? Eller har du noen mening om det? Gjerne kommenter. Jeg vet det er sikkert vanskelig å kommentere på YouTube, men hvis noen har lyst til det, så setter jeg veldig stor pris på det. Så da snakkes vi, og jeg håper gjerne alle vil ta en tommel opp. Ok? Hejdå! Vi snakkes! You know.